Det er ikke bra. Ting finner ikke jeg det selv. Ja, det er ikke forbrukerne som lager søppel, det er industrien som prakker det på oss. Å, putain. En suppete med. Hæ? Snakk norsk, da. Der borte. En suppete med. Hei! Da, en suppete med. Hei! Du! Hva er det du driver med? Jeg gjør bare jobben min. Gjør bare jobben din. Vi har en planet på nakken. Det er faktisk skolen. Vi tar den!